Skjønner ikke det, altså. Skjønner ikke det der. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elendrovin, og riktig god fredag. I dag så er vi tilbake med en ny episode med Fredagsstuen, serien jeg vet dere elsker. For min del så skjer det utrolig mye i den tiden her. YouTube er fulltidsjobben min, men derfor også jeg blir veldig glad å bruke North Window i itemshoppen, så det hjelper meg å faktisk kunne leve av det her. Men dessverre så fikk ikke jeg bra nok game. Jeg fikk med en person til å spille med, men vi fikk ikke bra nok game. Jeg ønsker dere best mulig underholdning og mest spennende underholdning som finnes på norsk YouTube. Kanskje litt mye å ta i, men det ønsker jeg å få gjøre, det som er innstillingen. Og det skjedde dessverre ikke i dag, så derfor så blir det en veldig, veldig bra solo-video i stedet for. Jeg håper det er et lite plaster på såret, men jeg er tilbake neste fredag igjen i fyr og flamma med en ny superspennende og selvfølgelig en fredagsstudio hvor jeg har med. Åh, kom hit da, kom hit da. Ok, en bedre shotgun. Jeg takker ikke nei. Og nå slåper jeg en. Thank you very much. Oi, du hadde fått en blå nå. Ærlig. Det er godt å se. Det er veldig, veldig godt å se. Der, kan ta med den der også. Så har vi sniperen. Ta litt rann utkyld egentlig. Digg at du fikk ut hånden der så tidlig egentlig da. Sånn. Åh, han skal på taket. Han skal på taket. Ok, greit. Fiksa biffen der. Fiksa virkelig biffen der, altså. De gjorde det. Overraskende nok. Det gikk så mye bedre enn jeg forventet, faktisk. Det er gud, det. Det er virkelig gud. Hva da? Åh, hvorfor kan du bare truffe deg, he? Hvorfor kan du bare gjort livet mitt 100 enklere? Jo, det er folk inne der! Og de inviterte ikke meg! Hvorfor ikke? Hallo! Hvor er invitasjonen min, da? Det er så dårlig spilt, det er så sinnssykt dårlig spilt av meg. Det er helt sykt faktisk at jeg virkelig presterer så dårlig spillet her nå. Det er helt sykt. Her er god business, folkens. Her er god kok. Elskverdig, elskverdig, elskverdig. Skal vi kjøre nå, vi har fått inn i der. Strømpesopp kan jo egentlig ta nesten dra dit om. Jeg tror det er noe som kan skje der. Vi kan ta og dra oss og bale opp på Lazy Lake egentlig. Bare for å si, hala balla, hva skjer? Jeg har ikke giret på fight, så vær snill. Fighte meg, eller ikke fighte meg. Det var det ikke selv. Dæven døtte sykkelsettet. Det ble skjent. Jeg har hørt på noe som kom, men jeg har hørt seriøst de tingene gant. Men i alle 23 Jeg blir lei meg. Jeg blir oppriktig lei meg faktisk. Skal vi se, medkit det trenger i alle fall. Det gjør jeg nå. Nå har jeg nettopp brukt meds. Og så virkelig så gjør jeg det der. Og det er ingen annen plass jeg kan ta her. Ja, det er jo ikke akkurat en bra sånn. Ja, nei, men ok, greit, folkens, vi klarer det, vi klarer det, vi klarer det, ok? Rone, Fredrik, det går fint her, det går veldig, veldig bra det her. Og ting ikke går din vei, det er normalt i din hverdag. Så ikke stress med det. Ok, skal vi se, det som jeg alltid bruker å gjøre er å putte waypointen i sirkel, og grunnen på hvorfor jeg tar og så gjør det, det er egentlig et pro-tip, for da vet jeg alltid på toppen her nå, så kan jeg gjøre sånn der, eller jeg kan se en 3D-visuell, for det skjer ikke lenger oppe på toppen lenger. Nei, nei, ja, greit. Nei, det er faktisk helt fint, det. Au. Hvorfor skjønner alle sammen så surprising, liksom?
Ja, men ok. Gikk ikke helt til planen. Ingenting går som egentlig til planen i dag, altså. Men det fungert, ok? Det fungert. Det gjorde det. I'm happy. Åh, jeg trenger meds. Igjen. Jeg trenger bare meds, jeg. Jeg vil ikke ta en sjanse å hoppe der, altså. Jeg vil ikke gjøre det. Jeg kunne gjort det, men jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Jeg er fegere for den her, altså. Jeg gjør det. Jeg tør ikke å riske mitt dyrebare liv. Det var en luring oppe her, faktisk. Det var det. Den var en luring oppe her som burde ta meg. Skuffende, skuffende, skuffende. Altså, jeg kommer ikke til å fighte hvis den tror oss. Eller kanskje det kunne diskuteres. Men jeg kommer ikke til å bare... Det er liksom så uforventet på hvordan jeg møter folk, jeg merker. Jeg merker at det er litt sånn... Hei, hei, det er plutselig du, ja. Det sa jeg ikke. Ok, jeg visste liksom at jeg skulle gjøre det der, eller? Bare slo det inn at jeg skulle gjøre det der, eller hva var greia der? Jeg får bare fortsette, så han kommer ikke til å drepe meg, så han kommer ikke til å gjøre det. Jeg kommer ikke til å være her, altså. Virkelig. Ok, går over til naboen. Helt fint, går helt fint. Vi er 5 stykker igjen. Jeg er 1, 2, 3. Vi mangler 2 stykker etter det. 4. Over til der er 5. Ok, greit, deal. Da vet jeg hvor folk er. Da vet jeg hvor folk er. Greit, han der er hardground. Det er også han der luringen på toppen der. Nå er det 13 sekunder igjen til... Til vi får en ny ring, og da egentlig er det... Da er det egentlig ganske avgjørende. Og hvor i alle dager er det egentlig vi skal... Og så treffer for 100! Hvorfor det? Hvorfor blir ikke det en shot? Hæ? Så urettferdig! Så urettferdig! Oh shit, oh shit, oh shit. Du hadde jo skitt, da. Og en starfish. En flopper. Ok, vi trenger ikke den nå. Den kan vi ta i stedet for. Kjempebra. Ok, men da ser det ut som vi faktisk er ganske god, da. Den der hadde mye greier. Hadde mye stash. Veldig, veldig bra. Og så har vi den der luringen der, da. Vet du hva jeg tar og gjør? Jeg drar innover, ass. Jeg drar innover. Han drept seg selv! Kødde du? Han drapp seg selv. Ok. Skravene, hvor blir skravene? Jeg har så mange kula at jeg blir alle le av den kommer. Ah, altså, treffer ikke han der. The power of Scar. Au, den der var for tjent, eller? Kikker det, ass. Mens jeg er stolt over at nå er hagen, liksom. Æsj, jeg må fremme. Hoppe den. Under, over. Ok. Shit, så intenst.
så sykt intenst. Nei, traff han da. Hvorfor traff han meg så sjukt, blander jeg? Skjønner ikke det, altså. Skjønner ikke det der. Han kommer opp, altså. Han kommer opp. Okay, bra. Hei da. Om han hadde mye liv, det var han ikke. Men det fungerte vel, det her gjorde ikke. Sånn. Der. Let's go, folkens. Let's go, let's go. Hvorfor trappen seg inn? Hvorfor gjør han det? Hæ? Hvorfor har han laget hjørnet? Nå blir sånn seriøst liten her, ass. Nå blir seriøst sånn jævlig liten her. Hvor er det han? Der skjøyten da! Der skjøyten! Og vi virkelig smekket av med Victory Real! Let's go! Fy flate! Det er en stund siden jeg faktisk har kjørt av Victory Real, men det her var intenst, altså. Det var virkelig, virkelig, virkelig intenst. Ja, det var utrolig, utrolig morsomt. Fy flate! Smekk igjen en stor tommel opp for den her da. Snakkes vi. Ha det godt.